I det siste så har jeg til og med sluttet å gå ut for å spise, delta i familieforsamlinger og den type ting. Jeg tar ikke telefonen hvis noen ringer meg fra et ukjent nummer. Jeg tar ikke telefonen hvis venner ringer meg heller. Jeg skriver en tekstmelding en gang iblant bare for å se at jeg er travelt opptatt eller noe sånt. Jeg tar en evighet og skriver den meldingen. Jeg er forelsket Ingrid Askelund, men hun vet ikke engang hvem jeg er, for jeg tør ikke å snakke med henne. Som egentlig liker så greit, for jeg hater meg selv så intenst mye at jeg tror ikke engang jeg er i stand til å elske. Dø en ensomme mann. Ingen vil komme i begravelsen min.